Stavanger, the most beautiful city in the world. Ja, dessverre så fortsetter det triste grå påskeværet i Stavanger. Det er litt håp for morgendagen, da kommer det et solgløtt. Men asfalten den blir ikke tørr i dag heller. Den, ja, det skal ikke pøsregne. Nå skal det være noen opphold i byggen også, men det er ikke før i morgen at det blir noe som kan minne om påskevær. Men det er jo fremdeles kaldt, så det er ikke akkurat ideelle forhold. Jeg har en fin påskeonsdag, og håper i hvert fall at det slår til med godt vær i morgen i det minste da. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. At nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap. Og det er hetenskap. Hetenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut, uten lovverksen til! Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.